Ja, kjære venner, foran meg her så har vi da Erle B. Harstad, og det da Norgesmesteren for senior damer vi har foran oss I dag. Og gratulerer, Erle. Takk. Og så må jeg da spørre, hvordan føles det? Ikke sånn det heter? Det føles veldig bra. Ja. Ja. Kan du forklare litt om, kanskje vi skal begynne på fredag med kortprogrammet ditt, og fortelle litt om det. Kortprogrammet gjorde jeg to bra triple hopp, og så hadde jeg dobbel aksel på slutten, som ikke gikk så bra. Men alt I alt så jeg ganske fornøyd med kortprogrammet. Ja. Hva som spesialiteten din innenfor kortprogrammet? Kanskje triple tåløp, dobbel tåløp, kanskje det som jeg gjør noe som jeg står litt ut da. Ja. Fra mengden. Ja. Ja. Hvilken melodi og hvilket tema har du I kortprogrammet? Jeg har, den heter Havana. Det litt sånn latinaktig musikk, kanskje. Ja. Kjolemessig, da? Det har en rød kjole med chiffonskjørt og litt sånn med lilla og rosa og oransje litt inni på overdelen. Det var en kortprogram på fredag, og hvilken følelse hadde du da når du gikk av isen og du så poengsummen din mot da den friløpsdagen som I dag, avsluttende dagen? Jeg hadde betydelig en bedre følelse etter kortprogrammet, men det gikk jo greit I dag også. Det var midtdelen som ble veldig dårlig, så tok jeg det igjen på slutten, og starten var ganske bra. Ja. Så alt I alt så hvis du nå skal oppsummere NM, hva føler du nå? Du Norgesmester I 2010, men hva følelsen din? Følelsen, den veldig bra den. Det jo selvfølgelig ikke mange konkurrenter, men det jo en bra konkurrent som jeg har, så jeg veldig fornøyd med å bli Norgesmester. Ja. Fra det ene til det andre, nå har vi pratet litt om fredagen og I dag, og at du har da blitt Norgesmester 2010 for senior damer. Men så har vi noe om to uker, som kanskje for deg kanskje en enda større utfordring, og det nemlig nordisk I hjemmebane. Og da lurte jeg på, Erle, hva ditt syn på det, altså når du da skal gå ut på hjemmebane I Askerhallen, og du vet at det altså de beste finske, svenske og danske jentene som står på sidelinja. Det definitivt litt ekstra press når det på hjemmebane og alle du kjenner der og heier på deg. Men det blir veldig gøy å få konkurrere mot de beste finske og svenske og sånn. Så nå reiser jeg til EM om to dager, så det definitivt det som jeg tenker mest på akkurat nå. Kommer nordisk etter det. Ja. Jeg hadde nesten glemt EM I dette her. Jeg liksom fokuserer på nordisk og OL. Men la oss nå prate om EM da. Hvem det du tror går av med seieren? Jeg tror og håper på en av de finske. Laura Leppestø min favoritt. Ellers så jo Karina Kostner veldig bra, men jeg har ikke sett noe sånn topp program av henne siste året. Vi får se. Og deg selv da? For vi vil jo gjerne ha deg på ballen. Hallen tror jeg blir litt mye å håpe på, men jeg håper på å komme til finalen. Ja, og det håper vi også. Dette var jo da EM, og den går jo selvfølgelig da forhåpentligvis på en eller annen TV-kanal, som det går an å ta og titte på. For det har jo vært veldig lite av, synes jeg, den siste tiden. Når det gjelder da OL, for å prate litt om det, som liksom det største av det største innenfor kunstløpet I løpet av et tiår nesten, altså det jo bare to årlige tiår. Så hvordan ser du da på den konkurransen, og hvem tror du kommer til å ta OL-gullet I år? Yuna Kim har jo definitivt vært best I år, så jeg holder en knapp på henne. Ja. En annen sak som kanskje Kunstløps-Norge lurer litt på, det når skal vi få se en norsk kunstløper I OL? Og har du faktisk mulighet til å kunne representere Norge?
neste OL så har selvfølgelig har definitivt Norge en mulighet til å komme til OL. Ja. Vi har jo et prosjekt gående som går inn på det. Ja. Når det gjelder det OL som nå, altså du må forklare meg litt om det. Har ikke egentlig Norge altså en plass i kunstløps-OL egentlig, altså automatisk? Nei, det er litt tatt ut både på utifra resultatet fra forrige VM blir noen forhåndsuttatt. Og i tillegg så er det en OL-kvalifisering, var det nå, det nå i høst, som fem stykker, fem land klarte å kvalifisere seg til, så Norge har altså ikke en plass. Nei. Nei, for det har jeg liksom aldri lurt på, aldri fått greie på. Så, og da er det jo greit at vi har en som kan dette her foran her. Men Erle, jeg må hjerteligst takke for innsatsen og gratulere deg med Norgesmesterskapet 2010. Og så håper jeg selvfølgelig det at vi finner Erle blant finalekandidatene under friløpet i EM i Tallinn. Håper jeg også. Tusen takk.